Bergen en av de få byer I landet som vender ryggen mot det landet byen tilhører. Høye fjell stenger på alle kanter, bare mot havet det åpen vei. Det har gitt byen et eget, ofte fremmedartet preg. Det har avlet en stedegen kultur og skapt en heimekjærlighet som ofte har vært gjenstand for det øvrige lands spott og misunnelse. Skjønnheten I sin beliggenhet tar byen fra naturens hånd. Byen har borgerne skapt gjennom 900 års trofast kjærlighet. Og her strøket med byparken. I 1070 anla kong Olav byen. Et av de eldste minner en åndesete klosterruin. Foran står en byste av den kjente kulturforkjemper Klaus Fasting. Håkon Håkonsson bygde omkring 1250 den kongshallen som vi den dag I dag kaller Håkonshallen. Siden forfalt den, men ble restaurert på initiativ av maleren I.C. Dahl og president Kristi, og I årene 1910-16 utformet av Gerhard Munthe, som brukte motivet fra Håkon Håkonssøns saga. Billedfrisen på langveggene forteller fra Bergens storhetstid. Ved siden av kroningsbildene finner vi prinsesse Kristinas brudeferd til Spania. La oss nå se hvordan det kan ha sett ut en kveld I Kongshallen I de tider sagan forteller om. I 1560-årene ble Rosenkrantz-tårnet bygd av Erik Rosenkrantz. Det betyr et gjennombrudd I hele vår arkitektur. Kommandantboligen på Bergenhus. Muren var opprinnelig bygd som privatbolig for Rosenkrantz. Her sto også det berømte bryllup I 1500-årene, da skottefruen var til stede. Velvingen var laget for fri gjennomkjørsel på stranden, og I årekker har det nå vært bondehandel I de forskjellige kjellerom. Statsporten ble først oppført I 1628, men var alltid 1645 så forfallen at den måtte underkastes en hovedreparasjon. Den var omgitt av små festningsverker som aldri har gjort noen nytte og for lengst forsvunnet. Siden 1792 har den avgitt de øvrige rom til arkiv. Mariakirken en av vårt lands eldste og mest eiendommelige kirker, og den vel også Bergens eldste bygning. Dens to tårn og den rikt utgjørte portal med sine søyler
De svære firkantede pilarer som bærer velvingene og triforie eller den åpne gang i den øvrige del av midtskibets murer, alt sammen trekk som bare få, eller til dels ingen sidestykker hos oss. Med sikkerhet omtales kirken første gang i 1183. Den oppført av kleberstein i anglo-normannisk stil, og består av en eldre romansk bygning og en korutvidelse i gotisk stil. I 1408 skjedde den store forandring at kirken gikk over i de tyske kjøpmennenes hender, og det ble preket på tysk helt fram til 1870-årene. Etter denne overtagelsen fløt gavene rikelig inn fra tyskerne. Den prektige utskårne og rikt dekorerte prekestol fra det 1700 året. Den i rik barokkstil. Såvel stolen som velvingen eller himmelen dannet av en halvkule og skal til sammen framstille en himmelglobus. Rundt dens ytre sider anbrakt ni større utskårne kvinnelige figurer som forestiller de kristelige dyder, saligheten, klokskapen, sannheten, måtehold, kyskheten, tålmodighet, håp, tro og kjærlighet. Den største prydelse kirken har fra denne periode det store prektige alterskapet med det store midtbildet av Jomfru Maria, som naturligvis har hovedplassen i en kirke innvidd til henne. På begge sider står helgener og apostler. Maria-kirken rikt prydet med malerier som gaver fra rike kjøpmenn. I kirken fantes også familiegravsteder for kjente kjøpmannsslekter som hadde skjenket kirken gaver og legater. Ennå finnes den gamle tyske bibelen. Tiggerposen med bjelle som skulle mane de søvnige til kollekten. Lysekloster i Os Herred ved Bergen var Norges eldste sisterciensekloster og grunnlagt i 1146. Lysekloster historie lite kjent, og det ble nedlagt like etter reformasjonen omkring 1540. Lysekloster hørte i middelalderen til landets rikeste klostre, og var inntil 1847 det største samlete godskompleks i Norge, men det ble senere utstykket og nå privat eiendom. Torvaldmenningen har etter branden fått et nytt ansikt, likeledes som hele byens sentrum. Men tjuagutten den gode gamle.
Fisketorget i Bergen har alltid vært omtalt som en severdighet, og det må innrømmes at det enda er liv og røre. Her selges fisk både smått og stort. Og båtene kommer og går på vågen. Bergens sentrum, som det i dag fortoner seg, er nytt. Den store branden i 1916 gikk utover de sentrale bydeler og la alle hus i aske. For alle som ennå husker den kjære gamle by, kan nok overgangen synes hard. Men det kan ikke herske tvil om at utformingen av de fundamentale motiver i bybildet er gjennomført på en anerkjennelsesverdig måte. Gustav Vigelands statue av Christian Michelsen. I permanenten som Vestlandske kunstindustrimuseum populært kalles, finnes også Fiskerimuseet. Ved Lille Lungegårdsvann finner vi Rasmus Meyers samlinger og kunstforeningen. Bergens museum er det nest største vitenskapelige institutt i Norge, og på god vei til å bli Vestlandets universitet. Det er grunnlagt av president Christie i 1825. I nybygget har det kunsthistoriske samlinger fått plass. Et kupert og vakkert anlegg har Bergen i Nygårdsparken, som er kommet i stand ved hjelp av interesserte privatmenn. I 1880 fikk legene Klaus Hansen og J. Wiesner dannet et aksjeselskap, og opparbeidelsen av den innkjøpte grunn fant sted i 80-årene og kostet 135 000 kroner. I 1898 hadde Bergen en stor utstilling her, og terrenget ble siden omlagt til park. Skivebakken er en av de mest karakteristiske gater i den gamle bebyggelse. Like nedenfor finner vi katedralskolen, hvor flere av Norges berømte menn har gått på skole.
Det nye offentlige bibliotek ble oppført i 1916. Og den nye jernbanestasjonen ble tatt i bruk i 1913. I det nye sentrum inntar tinghuset en dominerende plass. Det gamle og det nye Bergen. Sliberget, et karakteristisk utsnitt av det gamle Bergen. Det skal snart gjenoppstå i et friluftsmuseum. Sandviken er fortid og nutid i uløselig forening. Den eldste bebyggelsen skriver seg fra 1700-årene. I 1909 stod det nye teater ferdig på Engen, og her har både kunstnere og publikum funnet et verdig sted for den dramatiske kunst. Teatersalen er nylig ombygget med et tilskott fra staten på 50 000 kroner. Litt i Kjersti spilles på scenen. Foajeen er også blitt restaurert. I 1896 begynte en arbeide med å få en kabelbane til Fløyfjellet, men først i 1913 var penger og konsesjon så vidt i orden at turistforeningen kunne påbegynne anlegget i 1914, etter at bystyret hadde tegnet aksjer for 100 000 kroner. Først i 1918 ble banen imidlertid åpnet for daglig drift. Og her oppe fra Fløyen får den første riktige utsyn over den maleriske vakre by, Vestlandets hovedstad, Bergen.
Av Bergens berømte sønner inntar vel fader Holberg en hedersplass. Han ble født i Bergen i Strandgaten den 3. desember 1684. Sine skoleår tilbrakte han på den gamle latinskolen. Her har vi Nils Klims hule, hvor klokkeren til Korskirken forsvant og gjorde stedet berømt på 19 forskjellige språk. Domkirken har undergått mange forandringer, men alt er ens middelalderlige karakter blitt framhevet. Oppe på fasaden sitter ennå en kanonkule fra det engelske overfallet i 1807. På Korskirkegården står minnestøtten over de fallende norske under kampen mot den engelske fregatt Le Tartar i 1808. Ole Bull er eventyr i norsk kunst. Fiolinisten som spilte for keisere og konger og la hele verden for sine føtter. På Valestrand og slektsgården, og om sommeren traff Ole Bull her ofte sammen med bygdespillemenn og lærte mange den slott å kjenne. Frøken Ingjerd, som er Ole Bulls datterdatter, har tatt seg av slektsgården og verner om alle Ole Bull-minner. Det er hennes mål å bevare huset slik det var i Ole Bulls dager, for siden å forære det til Bergens museum. Senere bygde Ole Bull seg et hus på Lysøen ved Lysekloster, og her døde han den 17. august 1880. Den eldste borgerlige teaterbygning i Europa er det gamle teater i Bergen. Bygningen ble påbegynt for det dramatiske selskap i 1799 og var ferdig i året 1800. Den 6. november 1851 ble student Henrik Ibsen knyttet til Ole Bulls norske teater, hvor han assisterer som dramatisk forfatter, og en tid senere også som instruktør. Ibsens første skuespill kom i regelen til oppførelse her på teatrets stiftelsesdag den 2. januar, og han har i praktiske teaterarbeidet hentet megen nyttig erfaring for sitt senere virke. I 1857 lyktes Ole Bull å få Bjørnstjerne Bjørnson ansatt som instruktør, og Bjørnson ble 2 år ved teater i Bergen, hvor hans virke naturligvis var preget av hans initiativrike dyktighet. Man fikk i disse år en rekke kunstnerisk verdifulle framførelser, også av norske skuespill. Det gamle teater huser nå teatermuseet med en rekke interessante minner. Slik så Johannes Bruns garderobe ut. Det var ikke store plassen våre største kunstnere måtte ta til takke med.
Stump piano med statuett av Johannes Brun. Skuespillerportretter fra forskjellige tider. Relief av Laura og Sigvart Gunnarsen. Fredrik Garman. Den verdenskjente kunstner Ole Bull hviler nå i sin fødeby. Den norske malerkunsts far, I.C. Dahl, har fått et minnesmerke utenfor den gamle kunstforening. En annen verdenskjent tonekunstner av Bergen fostret, Edvard Grieg. På Trollhaugen I Fana tilbrakte Grieg noen av sine lykkeligste stunder, og her huset slik det så ut da Grieg levde. Her ser vi Grieg-familiens stamtre. Mesterens hustru, Nina Grieg. Helt nede ved sjøen bygde Grieg seg en liten komponisthytte, hvor han kunne være helt uforstyrret når han skapte sine udødelige mesterverker. Og her hviler Edvard og Nina Grieg på det sted han selv ønsket seg. Gamlehaugen heter Christian Mikkelsens private eiendom på Fjøsanger, som I 1925 ble overtatt av staten. Der innsamlet et driftsfond til opprettholdelse av Gamlehaugen som nasjonal eiendom. Christian Mikkelsens ordens samling. Av særlig interesse Christian Mikkelsens kontor med en sjelden samling minner fra 1905. Christian Mikkelsens grav.
Med Bergens havn tänkte man i äldre tid bara på vågen. Men här är framlägs hela den betydliga havnetrafiken koncentrerad, både den som knyter sig till fiskehandeln och till trafiken av vår tolvbua. Och till fiskehandeln är Tyskebrygga knyttet den dag i dag. Det som gör Tyskebrygga så fängslande är inte bara det senare inslag av hanseaten och deras kontor, men bevisstheten om att vi här står överfor den äldste kända form på norsk bebyggelse. Länge för Olav Kyrres tid må det här ha varit en strandbebyggelse, och vetenskapsmännen har grund till att tro att den artet sig så någorlunda likadan som vi kan se den idag. Det är alltså själva gården som fanger storparten av intressen och icke fasaden. Gården är anlagt omkring den trange passagen med sin vrimmel av buer, källare, svalganger och loft, med kontorer och köttstuer och hager upp mot övre gatan. Allerede 1250 slutet Håkon Håkonsson en traktat med Lübeck, och i de följande 100 år fick hanseaterna vittgående monopoler som brakte Nordlandshandeln över på deras händer. De 25 gårdene dannet en verden för sig med stränge lover, bland annat om att hanseaterna inte måtte gifta sig i Bergen. I løpet av det 1600-året gick det stärkt tillbaka med bryggen, och i 1764 blev den sista tyska förrättningsgård såld. Efter hver brand byggde hanseaterna Tyskebrygga upp igen efter de samma grundplaner och det samma system, slik att vi idag har ett enestående virkelighetsbilde från gammeldorsk bebyggelse. Köpman Rundshaug har på Tyskebrygga inredet en köttstue som, selv om ikke allt är historiskt korrekt, likväl ger ett intryck av hvorledes de gamla köttstuer så ut. I Hanseatisk museum har vi imidlertid ett tro bild av en köpmansgård. Och slik gick det för sig i gamla dagar. Här blir köpmannen avbrut i sin lille tete-a-tete av gesellen som mellan Olandsfarendes ankomst. Köpmannen gör nog bruk av en hemlig trapp.
Det gamle rådhuset oppført som våningshus av lensherre Kristoffer Valkendorp. Han solgte senere eiendommen til byens råd, som lot huset ominnrede til rådhus. Retten ble her satt første gang i det ominnredede hus, den 2. mars 1568. Christian Mikkelsen og ordfører i Bergen. Over ordførerens plass henger et maleri av Oscar den Første. På den andre siden av Puddefjorden ligger Damsgård. Et eiendommelig og stort hus i fornem ensomhet, skjønt bebyggelsen i dag kommer stadig tettere innpå. Det er en typisk rokokkogård fra det 1700-året, og har vært herresete på patrisierslektene Gyllenkrantz og Jansson, som har sittet på Damsgård fra 1797 til i dag. Interiøren er vel vedlikeholdt, og har det meste av det gamle utstyr og møblene i behold. Det typiske Bergens symbolet, paraplyen, brukes her som takdekorasjon.